Det en stor glede å ønske deg velkommen til en ny historie fra 2. verdenskrig. I dag skal det handle om det tyske angrepet på Kristiansand den 9. april 1940. Allerede den 8. april 1940 så merket de som bor i Kristiansand krigens nærvær. Det tyske lasteskipet Rio de Janeiro var torpedert av en polsk ubåt ved Lillesand, og fjorden ble plutselig fylt av tyske soldater. Man forsto jo da at det her var det et eller annet som var i gjære. Jeg sitter på Odderøya i dag, og det ingen tilfeldighet. Her det fullt av kanoner, her det bunkerser, her det forsvarsverk, og det var her hvor store deler av dramatikken skjedde akkurat denne dagen. Hvis ikke du har gjort det, så må jeg minne deg om å trykke på abonner-knappen. Gjør det med en gang, sånn at du får fulgt med neste gang. Jeg legger opp en ny film her på kanalen. Da setter du deg godt til rette, og så ser vi på en dramatisk historie fra 2. verdenskrig. I dag har jeg tenkt å vise dere et fantastisk kanonbatteri. Jeg skal altså inn i Hubitz-batteriet her på Odderøya. Et batteri som til vanlig altså helt avlåst. Men før jeg går opp til toppen her oppe, så har jeg lyst til å vise dere noe som akkurat her vi nå. Det altså en stein, og det står en minneplate her. Og dette her, dere, det altså helt, helt spesielt. Jeg tror aldri jeg har sett en minneplate som lik denne her noe sted noen gang. Her står det «Til minne om», og så står det «Peter og Karl». Og så står det et par tyske etternavn her. Og så står det videre «Som ble henrettet her for sitt bidrag i kampen mot nazismen sammen med den norske motstandsbevegelsen». Dette var altså to tyske soldater på henholdsvis 22 og 23 år som hadde samarbeidet med den norske motstandsbevegelsen og som ble henrettet av tyskerne akkurat her hvor jeg nå. Og det et tre der nede. Og det var i det treet hvor disse tyskerne da ble hengt av sine egne. Når tyskerne hengte disse soldatene i furua bak meg her, så utkommanderte de andre tyske soldatene til å se på. Så det sto altså fullt av tyske soldater akkurat her vi nå, og så sine egne kamerater som hadde samarbeidet da med nordmennene bli hengt i denne furua. Denne historien, den gir i hvert fall en liten pekepinn på at det var ikke alle tyskere som var like begeistret for nazismen. Da jeg kommet opp til mellombatteriet her på Odderøya, og jeg starter denne fortellingen, dere. Allerede den 8. april, altså på kvelden den 8. april, så fikk oberstløytnanten her på Odderøya fort meldinger om at det var altså kamper i Ytre Oslofjord. Pol 3 hadde prøvd å konfrontere kampgruppe 5, den tyske angrepsflåten som skulle ta Oslo, og den beskjeden var nå gitt videre. Kvart over fem, dere, den 9. april, så kommer fire tyske skip inn her mellom Grønningen og Oksøy fyr, som ligger rett der ute. Da det de skyter varselskudd, men ingen av skipene stanser. Det som skjer videre nå jo det at tyskerne besvarer illen fra de norske kanonene her på Odderøya.
De har ikke stilt inn kanonene riktig, og de skyter altså over hele Odderøya. Odderøya er en øy som ligger foran Kristiansand. Dette medfører at granatene fra de tyske skipene havner nå midt i Kristiansand sentrum. Flere sivile blir drept, og mange hus blir ødelagt. I dette første tyske angrepet på Kristiansand, så er det ingen av kanonene på Odderøya som treffer noen av de tyske skipene. Selv om de ikke får inn noen treff, så må tyskerne trekke seg ut igjen, og blir nå liggende ute i havgapet her ute. Da starter altså et nytt helvete her på Odderøya. Det kommer mange tyske bombefly, og de slipper nå sin dødelige last over Odderøya. I dette bombeangrepet så er det en bombe som treffer spiret på domkirken. Og jeg har mange bilder fra 2. verdenskrig. Jeg synes jo det er veldig interessant, for bildene forteller jo på en måte sin historie. Og på et av de bildene jeg har fra Kristiansand, så kan jeg helt tydelig se at domkirken mangler altså spiret sitt. Og det kom jo da fra den hendelsen som skjedde den 9. april 1940. Da forlater jeg mellombatteriet, og så skal jeg se videre på denne historien fra 9. april 1940, angrepet på Kristiansand. Det er jo bare så fredfullt og fint her på Odderøya. Anbefaler alle sammen en tur hit, altså dere. Her så er det noe som er veldig spesielt. Altså det er ikke så spesielt i utgangspunktet, for det er offisersmessa til Odderøya. Her har det også vært kino for soldatene, men måten dette huset fremstår i dag, det er helt utenom det vanlige. Dette her må du se, dette her bare gleder jeg meg til å vise deg altså. Dette er jo et helt spesielt bygg, dere. Det er jo da offisersmessa, og det har også vært brukt som kino for soldatene, bygd i 1918. Noe av det som gjør på en måte atmosfæren er helt unik, da, det er jo det at det er innredet som om tiden har stått stille siden 1939. Her er det fullt av originale effekter på veggene, og overalt møbler og allting, og det skaper jo altså en helt spesiell atmosfære. Noe som er enda mer spesielt ligger rett over gata. Vi tar en bitteliten titt, dere. Når de tyske bombene faller over Odderøya, så er det en av bombene som treffer et ammunisjonslager. Det ammunisjonslagret går da i lufta, og det lagret det lå akkurat der, hvor den røde bygningen ligger nå. Den bygningen, den ble oppført av tyskerne, og her er det noe som er helt utenom det vanlige. Altså dette her tror jeg neppe du har sett før. Det her er virkelig som man mister jo helt pusten altså når man er her inne. For et spesielt sted. Det er altså en tidligere maskinhall, og jeg ser på dørene der nede at her er det plass til å dra inn både 40 mm og 88 mm og en hall som altså tyskerne oppførte under krigen i 1940. I dag så er denne hallen, den er altså innredet som om tiden har stått dønn stille. Altså virkelig som at noen bare forlot stedet i 1939 og kastet nøkkelen, og så vipps, så kommer man tilbake igjen altså. Her er det massevis av effekter her også, og det som er veldig spesielt her inne, at en del av disse militære effektene som da ligger langs veggen her, det er jo da effekter som er funnet her på Odderøya, som har tilhørt fortet da. Veldig spesielt. Dette er jo en stor konserthall hvor det arrangeres konserter. Her kan man også leie lokale til eventer og så videre. Ønsker du mer informasjon om dette? Jeg legger en link i beskrivelsen. Hvis du vil vite mer om det, så kikker du på det. Et helt unikt bygg. Her ligger det en tegning. Og det er en tegning over Hubbits-batteriet her på Odderøya fort.
På morgenen den 9. april så angrep tyskerne, og det skjedde altså flere tragedier her på Odderøya. Flere av disse tragediene skjedde akkurat ved dette Hubitz-batteriet. I dag så har jeg fått låne nøkkel til Hubitz-batteriet. Jeg skal inn i batteriet, og jeg skal se akkurat der hvor de norske guttene kjempet febrilsk mot tyskerne, og flere betalte altså den helt ultimate prisen. De ga livet sitt i kampen for Norge. Her borte så er det noe veldig spesielt i enden av gangen her som jeg er nødt til å vise dere. Det er for øvrig den veien som vi også går når vi skal opp til den gamle delen av Hubitz-batteriet. Her så tror jeg rett og slett hjertet av hele fortet var. Altså i hvert fall det som var etter 2. verdenskrig. Det her må vel ha vært rett og slett operasjonsrommet, og det var herifra, det var der inne man skulle altså drive krig. Her i enden så er det en trapp, en lang trapp som går rett oppover her, og da kommer man rett inn i den historien som er fra 1940. Den trappa opp til Hubitz-batteriet, den er lang og tung, og jeg kjenner det at jeg liksom for hvert steg som jeg går oppover her nå, så kommer altså tankene til også det som skjedde da denne dramatiske morgenen den 9. april 1940. Her kjempet altså norske gutter med livet som innsats for å hindre at landet vårt skulle bli okkupert. Det som skjer den 9. april er jo det at tyskerne har jo da blitt tvunget ut i fjorden igjen etter det aller første angrepet, men de har bestemt seg for å ta byen. De kommer nå inn igjen for andre gang, og når de kommer inn for andre gang så er det en forskjell fra den første gangen. Nå har de stilt inn kanonene sine. Skuddene går ikke lenger over Odderøya, men de treffer sine mål her på festningen. Jeg ser jo for meg da hvordan guttene, hvordan soldatene her kjemper altså med nebb og klør. Her står en gammel granatheis. Her er magasinet. De har sikkert tatt granater derfra og heist opp til kanonstillingen som står der. Kjempa hylt og skrike altså for å prøve å holde fienden da ute. Det tragiske som skjer her på Hubitz-batteriet er jo det at flere blir drept rett på utsiden, og når de blir drept og såra, det var jo altså 40 stykker som ble såra i det angrepet som tyskerne hadde da etter klokka 6, altså den andre gangen de kom inn, og det var minst 7 stykker, i hvert fall så langt jeg har skjønt, som døde altså i det angrepet da etter klokka 6. De sårede og døde ble båret, i hvert fall flere av dem ble jo da båret inn her i Hubitz-batteriet. Og det her er litt sånn, det er litt sånn touchy rett og slett, altså. For den trappa som er her, det er den trappa som de da bar, de som var såra, og det var jo en kar som døde rett på utsiden, som ble da altså båret inn her. Og jeg ser jo da for meg hvordan soldatene kanskje har blitt lagt bortover her hvor jeg står nå. Det må jo ha vært forferdelig, dette her var jo rett og slett, det var rett og slett krig, altså dere. Rett og slett krig.
Øverst ved høyden her så står det et minnesmerke over de som falt den 9. april. Det er 8 navn på dette minnesmerket. Jeg tror det var 7 som døde her, i hvert fall under selve kamphandlingene, og 1 som døde litt senere. Totalt 8 stykker og mange sårede. Her er det en informasjonstavle som beskriver litt av det som skjedde den 9. april. Under kampene mot den tyske invasjonsstyrken den 9. april var det bare 1 av hubitsene som skjøt. Det ble avfyrt 16 skudd. Dette skyldes mannskapsmangel. Da flere av soldatene ble skadet på de langt mer langtrekkende batteriene, ble mannskaper omdisponert fra hubitsbatteriet til disse. Bombenedslagene ved hovedkommandoplassen førte til at 2 mann ble drept og flere ble skadd. De skadde og døde ble brakt inn i Hubitsgangen. Og det var altså den gangen som jeg var inne i stad ved den trappa. Og da må det jo være rett og slett der da, hvor den trappa ligger. For der ligger jo da denne hovedkommandoplassen. Og det var jo der altså 2 stykker ble drept og flere ble skadet. Da tror jeg faktisk jeg skal ta oss og gå bort dit, og så skal jeg se på det. Da ligger det 1 kommandoplass bak der, og så ligger det altså hovedkommandosentralen ligger da der. Og da er det akkurat her da, som disse nedslagene må ha vært, og hvor disse 2 soldatene dør. Mange blir såret. Det må jo ha vært rett på plassen her. Og så ser jeg det at her er det en trapp som går ved hovedkommandosentralen, og så går den rett ned. Jeg tror jeg skal gå bort dit, men det må altså være der som de da har båret disse 2 døde soldatene, og alle de sårede da, som de la inne i gangen ved Hubitsbatteriet. Og jeg kjenner jo det at det gjør liksom noe med meg da, å være så nære der hvor det hele skjedde. Det var altså akkurat her hvor de bar alle de soldatene ned. Her er det flere flotte gamle kanonstillinger, og det er også en fantastisk utsikt. Hadde jeg stått her den 9. april, så ville det vært noe annet enn danskebåten jeg ville sett. Når tyskerne da prøvde å komme inn til Kristiansand for 3. gang, så endret de strategien fullstendig. De heiset et orologsflagg på den store krysseren Karlsruhe, og de bare satte kursen rett inn mot byen. Dette orologsflagget ble feiltolket av festningen som et franskt flagg, og krysseren ble sluppet forbi. Dette var altså slutten på kampen om Kristiansand. Det gikk bare noen timer, så falt Odderøya, og hele Kristiansand ble da altså besatt av mange tyskere. Filmen i dag, den ønsker jeg å hedre de som kjempet, de som ble såret, de som mista livet her i kampen om Kristiansand. Hvis du liker at denne filmen er blitt fortalt, så håper jeg du trykker på liker-knappen. Gjør det, gi en tommel opp, del gjerne, kommenter gjerne, og husk å abonner, det er kjempeviktig, sånn at du får følge med neste gang jeg legger opp en ny film. Da sier vi takk for i dag dere, og på gjensyn rundt neste sving.